Yes, Tarjei. Nå har vi første treningskampen mot Hitra FK gutter 19. Samlet i Røya Storhall i kveld her nå. Hvordan er stemningen av laget? Stemningen av laget, det bra. Første 20 minutter gjennomført nå. Gjennomført god stil. Vi heller meg egentlig ganske bra, synes jeg. Og, ja, kudus til guttene for å få innsats. Bra. God stemning. Og stillingen etter en av fire omganger? Stillingen er 0-0, men vi spiller for treninger, så det er noe ikke resultatet. Er det noen grunn til at vi spiller i bare 20 minutter? Hvordan er kondisen i laget egentlig? Det er variert. Vi har noen med god kondis, noen med middels kondis og noen med dårlig kondis. Men det er jo artig å se progresjon fra første treninger i januar kontra nå. Da. Det er mange som har kommet seg både på fotballfronten og kondisfronten, så det er artig. Bra! Tusen takk! Vær så god!